Knut Haga ute til venstre og Efe Løkke i tospann på topp med Haugland. Stabæk, spennende mannskap han mønstrer Kjell André Thu for sesongen. Mens avtageren allerede er klar. Kommer ingen vei. Kvarteret er passert på Åsane Arena. En stillingskrig akkurat så jevn som man kunne forespeilet. Så skjer det. På riktig side, mener i hvert fall dommer Sletner. Første store mulighet i kampen. Signert Sebastian Haugland. Corner nå fra Knut Haga. Hode på den, men klarer ikke å presse den ned. Dermed ingen fare for Egersund. Men da har de fått første varsku. Og en påminner om at væring fra Sivert Strangstad utover sidelinjen. Åsane med innkastet. Han ble plutselig moro her. Tar litt rolig åpningskvarter. Så smeller det på begge fronter. Nå er det de to. Litt skoget. Da med seg Jakke Lane. Litt i åpent spill, men her fant man nøkkel likevel. Og det er Midtskogen da, som gjør dette i forkant. Og Salmon sin involvering, den er også glimrende. Chippen på bakreste. Så skapes det ikke mange store sjanser. Det er det Haga som forsøker å nå Haugland, og han klarer også det. Feilberedning av Salte. Haugland da får 1-1 og setter den! Et øyeblikks uoppmerksomhet fra Salte. Kikker opp og finner det ledige hjørnet. Han setter sitt femte denne høsten. Ole da har fått en kjenning. Lering med en svak bakover til Jan Lane som nesten stjeler den. Lane med innlegget. Har jo holdt den der inne. Så hvorfor ikke Stålesen? Smeller fra distanse. Og tvinger Selin ut i strekk. Nytt innlegg mot bakerste. Der er Selin igjen. Lønning. Og så er det Jack Lane på farten igjen. Med kontringsmuligheten. Mislykkes i første omgang. Denne gang da er det en god ball til Salmon. Han går for skuddet! I mål! Justin Salmon gjør to perfekt i lengste hjørne. Et strå. Eik ligger dypt og venter. Falkener har kontroll på den. Fredriksen på seg. Så roter de litt der, og Løkke kan slå inn. Der da, Silnes! For veldig bra gjort av Elvevold. Kambal er jo strålende mot Vollås. Flagget holdes nede. Dette kan være avgjørelsen. Vollås går for skuddet! God redning av Selin. Og hvis de får et hode eller bein. De treffer mål. Innover skrudd. Vollås er i nærheten av den. Og så sklir Løkke i skuddet! Det er Salmon igjen. Midtskogen, der er Stålesen. Fin ball mot Elvevold. Har med seg Holtan der inne. Elvevold kan gå for det selv. Bruker Elve Holtan. Innlegg og passninger. Han har gitt skåringer. Kunne blitt en til her. Sleveland med corneren. Den er god. Oi, stolpen! Like før vi får 3-1 her. Og det som høyser seg. Redemini klinker den av gårde. Men ballhenterne er på jobb. Gir den til Barmen. Nå skal innlegget komme etter hvert. Han er høy mot Haugland. Han får en heading. Vanskelig bane. Her ingen andre har klart å ta poeng de siste ukene. Silnes. Tivarsen. Og så da Haugland! Der er Sander Lønning igjen. Går for Elvevold. Han blir tatt av Hager. Han holder seg på beina, så går han i bakken. Og det er det siste som skjer på Åsane Arena. Han har blåst for full tid. Stian Sletner, og det betyr det 3 poeng.